Hei og velkommen til en ny vlogg. Nå er det lenge siden nok en gang. Så etterlengta vlogg, i hvert fall etterlengta fra min side. Tenkte å ta bare en liten sånn ketchup i starten her. Det er ikke så mye som skjer egentlig. Jeg er i praksis nå på ungdomsskole. Den ungdomsskolen jeg har gått på i 10. klasse. Det går veldig bra. Jeg ser vel... Ja, i morgen ser jeg oss halvveis ut i de 3 ukene jeg skal være der. Ellers så har jeg tatt opp igjen fysikk- og kjemieksamen som jeg strøk på i vår. Det er svært som jeg fortalte til dere, sikkert ikke. Det er jo litt flott. Neida. Men den er tatt opp igjen og bestått, så nå er alt bestått og bra. Så det var jo en veldig lettelse, stor lettelse. Utenom det så har jeg fått meg et nytt tantebarn. En liten gutt, Magnus, oppkalt etter vår bror som døde. En måned gammel. Det er jo den tatueringen jeg har her. Det er jo datoen til Magnus. 14.4.98. Så nå kommer det en liten gutt oppkalt etter han. Dere kan jo tro meg grein når jeg fant ut av det. Så jeg har vært der oppe og besøkt han. Det var der jeg tok eksamen også, oppe på hytta. Det er noen Marte som allerede har hatt her nå da. Nå følte jeg plutselig det ble masse å fortelle dere. Altså, er det så lenge siden jeg vlogger da? Kanskje jeg bare suger og deler ting som skjer sånn ellers i livet. Jeg bare deler det som skjer den dagen eller noe. Ja, det var den videoen da. Høst, opppussing av rommet her. Jeg har ikke kommet så masse lenger her. Forrige video så viste jeg at jeg skulle pusse opp hjermetegn her inne. Jeg har ikke kommet så masse lenger enn at jeg har fått opp bildet. Fjernet det bordet som stod her. Jeg har ikke fått solgt den da. Men han og Martin har lagt ut da, men tydeligvis ingen som er interessert. Fått opp bildet på veggene. Og der. Veldig fint. Og så har jeg ikke spyttet gardiner, og jeg har ikke målt her enda, men speilet er oppe her. Så nå er det egentlig, jeg koser meg veldig masse her inne. Sitter her hver dag. Er det noe mer da, som er viktig å få med? Kjømmer vel på det underveis i videoen, hvis ikke. Det er tirsdag i dag, og jeg skal på kor, blant annet. Jeg må planlegge en undervisning til i morgen. I morgen kjømmer jeg fra høgskolen i Volda som sånn, hva kaller hun da? Praksis, basisgruppeleder. Altså, vår sin sånn kontaktperson fra Volda kommer og skal observere oss i morgen. Så føler jeg må være ekstra forberedt til morgen. Jeg er jo alltid forberedt da, men litt ekstra nervøs blir jeg kanskje. Veldig gøy i praksis. Kosa meg. Og så har jeg en klasse den gangen her, og i fjor hadde jeg 4 forskjellige klasser, så det var litt sånn, litt annen opplevelse nå. Altså, jeg koset meg i fjor med, men ja. Men akkurat nå, så skal jeg gjøre det verste jeg vet i verden. Å ringe. Og igjen, jeg snakker om det i en annen video, snakker om ting jeg ikke har peiling på. Altså, jeg skal selge leiligheten min. Hun som leier den, hun har sagt opp. Så jeg... Hun bor der ut november, og da er ikke det vits i at jeg har den lenger. Altså, jeg kunne ha leid den ut til noen nye, men jeg ser egentlig ingen grunn til det. Det er ikke sånn at jeg kjenner kjempemasse på det, og helt ærlig så er det bare et stressmoment, egentlig. Nå har jeg hele den leiligheten der, så jeg håper jeg får kvittet med det. Håper jeg får kvittet med den før jul, men jeg vet jo ingenting om boligmarkedet der ute. Og... Så nå skal jeg ringe til... Ok, hør her. Jeg registrerte meg, eller hva jeg skal si, meldte meg på, eller skrev inn litt sånn opplysninger om meg og hva leilighet jeg skal selge, og alt sånn, på eiendomsmegler.no. Og så fikk jeg beskjed om at ja, nå skal jeg få tilbud, eller bli kontaktet av meglere og få tilbud og sånn. Og jeg ble peppret ned med telefoner. Dere som kjenner meg, og dere som har fulgt meg, eller jeg har vel sagt før, ringing er det verste jeg vet. Snakke i telefon med folk jeg kjenner, og utkjent nummer som ringer meg. Jeg hater det. Så jeg har ikke tatt en eneste telefon. Jeg vet, det er jo kjempe teit, og jeg føler meg helt dum. Kjempe teit. Men nå i dag så har jeg klart å manne meg opp. Eller, jeg håper jeg. Så nå skal jeg da ringe tilbake til deg som har i hvert fall sendt meg melding nå, i tillegg. Så jeg skal ta 3 telefoner nå. Aner ikke hva jeg skal si, aner ikke hva jeg kommer til å spørre om. Men jeg vet i hvert fall at jeg er ute etter et tilbud da, sånn, hva de tar for det, og det første og viktigste, det er jo å få en takst på leiligheten. Så verdivurdering.
Hva er det heter? Help me! Jeg har så lyst til å bare, her, mamma og pappa, ta dere det. Men jeg er 22 år, litt da, om jeg tar tak selv. Så da tenker jeg å ringe førstemann. I sted så... Nå tyter jeg et sted her. I sted så jeg ringte jo det igjen. Så jeg sa, ok, nå skal jeg endelig ta den. Og få gjort det og sånn. Telefonselger. Så. Men da tenker jeg å avslutte kameraet. Gi meg selv 5 minutter på å bare manne meg opp, og så sette oss i gang. Hei, det er Sofie Laksa som ringer. Jeg hadde egentlig skrevet i to-do-lista mi å ringe 3 meglere, men hallo, det holder å ta kontakt med 2. Det var jo hun ene jeg hadde skrevet jeg skulle ringe opp hjem til da. Jeg hater det her, men i hvert fall. Det er 3 store meglere, eller sånn meglerfirma, eller hva jeg skal si, i Ørstad, og det er eiendomsmegler 1, Notar, og eiendomsmegler Vest. Og nå snakker jeg med eiendomsmegler... Gud da. Eiendomsmegler Vest og Notar, og har avtalt møte med begge de 2. Merker jeg hater det her. Aldri vært med på noe sånt. Aldri gjort det her før. Føler meg sykt voksen. And I don't like it. Akkurat nå er jeg drittsulten. Hadde jeg noe annet veldig viktig på to-do-lista mi før jeg spiser mat? Skal vi se. Det gikk ingen 3 eiendomsmeglere. Irriterende at jeg skrev det da. Jeg kunne bare skrevet eiendomsmeglere. Nå får jeg sånn OCD på at det står 3 eiendomsmeglere, så jeg bare ringte 2. Og så skal jeg blogge. Hello. Jeg viser dere innkjøp fra Chiquelle. Fy faen, jeg fikk pakke i går fra Chiquelle. Det må være en av de beste pakkene jeg har fått derfra. Gud, jeg gleder meg til å vise dere. Men først må jeg ha med litt mat. Og så skal jeg ta antrekkbildet. Lenge siden jeg har gjort. Prøv å være litt mer aktiv på Insta. Nå blir det forresten makaroni og kjøttdeig. Og det er så lenge siden jeg laget. Det tror ikke jeg laget siden jeg bodde i Oslo. Og jeg klarer aldri, jeg og alle andre i verden sikkert, klarer aldri å beregne hvor masse jeg må ta. Jeg har 1 kjøttdeig. Faen, glemte jeg å salte vattnet. Ja, hva gjør jeg det på? Altså, det ser så lite ut, men jeg føler at det er på masse. Ok, jeg prøver der. Her er ingrediensene til kjøttdeigblandingen. Super innspo, som alltid. Men da koker jeg. Steiker kjøttdeig. Og så vet jeg ikke helt hva rekkefølgen pappa bruker å gjøre det. Men i hvert fall, ta tomatpuré. Kanskje litt mel og melk først, og så tomatbøret, og så blander du, og så ser du litt etter, ja. Lol, ok. Jeg ser jo nå at jeg sikkert kunne tatt masse mer paprika. Nei, hva faen? Pepperoni. La frem meg. Kamera, tenkte jeg, ja. Det heter jo faen ikke pepperoni, det heter makaroni. Herregud, sa jeg pepperoni. Ja, det gjør jeg. Det var jo jättebra. Perfekt beregnet, egentlig. Perfekt forhold mellom pepperonien, makaronien og kjøttet, ja. Smaken er en annen ting, da. Ja, godkjent. Tenkte å ta en liten Chiquelle-hål her nå. Jeg tenker jeg kjører en liten styling-hål. Jeg prøvde jo på meg alt i går og sånn. Jeg lagde litt sånn antrekk, så jeg tenkte jeg skal gjøre det. Jeg kan begynne med å si rabattkoden. Laksa20 gir som vanlig 20% på alt uten salg og beauty i 5 dager etter denne videoen her er publisert. Ut fredagen da. Eller ut torsdag. Ja, jeg skriver det på her. Og i bioen. Beskrivelsen. Det er tollfritt. Jeg sender tollfritt til Norge, så du trenger ikke betale noe mer. Jeg vet ikke om det tar frakt heller. Jeg husker ikke helt. Men i hvert fall tollfritt. Så ja, med det sagt, så bare... Tenker jeg viser dere alt. Først ut så har vi oss... Nei, nå har jeg litt sett det igjen. Helsik, altså. Ok, først ut så har vi oss den nydelige grønne genseren her. Nå har jeg tøkket den inn i BH-en. Men det går så klart også an å gå med en sånn. Altså, jeg liker jo uansett å tøkke den inn i etterhånden da. Oftest så tøkker jeg den inn i buksa. Dritfin grønn farge. Grønn er virkelig... Grønn og brun er absolutt høstens farge, vil jeg si. Og den har jeg stylet med
favorittbukser. Denne har jeg i to andre farger. Jeg mener på det samme. Og der er seriøst ingen bukser som sitter like fint og godt på meg. Den sitter helt perfekt. Den, det er som den er skreddersydd. Dritbehagelig. Her den er sånn gråsvart og lyseblå. Og jeg elsker den. Går med den hele tiden. Og den her seriøst 38. Denne er i kjenning jeg seriøst, men ofte er det one size på Chiquelle. Så det kan være den er one size, da er jeg ikke helt sikker. Hvis ikke kan jeg se på meg, jeg har tatt medium. Skikkelig deilig i hvert fall. Ikke noe kløstoff. Og jeg gleder meg til å bruke den. Jeg har fått helt for stykker genser da. Nå siste tiden. Så da kommer to til i den hålen der. Neste. Da flytter jeg dere. Akkurat sånn som jeg gjorde siste gang med. Klarer ikke å bestemme meg, vet du. Neste er i hvert fall den toppen her. Og den er... Åh. Er den skreddersydd eller hva? Sitter så deilig. Skikkelig fin. Elsker den halsen her. Altså det er så mange sånne... topper og plogg og sånn for de som er høyhalser, og det er jo digg det, men nei, jeg synes egentlig det er diggere å ha denne her litt lavere halsen for tiden. Altså den er fortsatt høy, den er liksom ikke der, men at den er, nei, dere skjønner hva man er. Lange hjelmen er den, og det er sånn splitt her, sitter som et skudd og er dritfin alene, bare sånn her, både litt dressed up og dressed down, som jeg alltid sier. Men også veldig fin å putte genser over. Skal vise dere. Ok, er dere klare for den neste genseren her? Se, så fin. Det blir for bra. Og nå har jeg fortsatt den under den tynne genseren. Jeg synes det er litt fint når jeg kjører ut sånn sånn her. Se forresten egglokken min nå. Extra! Jeg har gjort det selv. Ja, se hvor fin. Jeg la ut en story i går bare, og alle har fått kjempe masse komplimenter. Mamma elsker den, og veldig fine høstgrenser, så den anbefaler dere å være rask på, for den er sikkert noe som går fort. Den varmer og er tjukt og godt stoff, men den, likevel er den ganske sånn lett. Og, for det er jo så mange sånne ullgrenser som er skikkelig tjukke. Du, der er det, men av og til så er det digg med en som er litt tynnere, og da går det an å ha. Altså, helst skal den være tynn, men så tjukk ut. Og det føler jeg denne heter. Yeah. Og tenken hos Ebo strikker genser, så viser dere bare den siste med. Så. Her er den. Veldig sånn pen strikker genser. Litt sånn puff i skuldrene. Litt kroppa. Sitter ganske tett sittende her. Og så er den litt større i armene. Men veldig fin da. Jeg liker veldig godt formen på denne. I motsetning til det andre så klør denne litt. Men jeg ser på stoffblandingen at denne her... Litt ull, så det kan være det. Men den har klør litt, så hvis du er sensitiv til det, så anbefaler jeg ikke å kjøpe den. Jeg er ikke så... Altså, for meg går det egentlig fint, så lenge jeg henger genser under den noe. Men jeg likte skikkelig godt den her. Jeg så da den flere farger med. Hvem vet, kanskje går det en eller stille. Det er sånn typisk meg. Ok, over til aller siste ting. Som er perfekt nå i julebordsesongen. Ok, wow. Altså, denne var jo bare en drøm. Formet seg skikkelig. Denne tror jeg kanskje er one size. Det bruker seg ribbemateriale over. Med splitt her nede, den store utringningen. Men likevel så er ikke det for masse boobs liksom. Det bare viser litt hud her oppe. Pretty. Helt svart, nydelig kjole som er perfekt, som sagt, til julebordsesongen. Jeg gleder meg til å bruke den. Jeg har planlagt at jeg kanskje skal ha den på meg i helga. Jeg ser for meg den er dritfin med en oversized blazer utenpå. Jeg kan kanskje prøve sånn at det blir en styling haul, sånn som jeg lovde. Ja, nå har jeg slengt på meg en grønn blazer. Altså helst skulle jeg sett at blazeren var like lang som kjolen. Jeg synes det er veldig fint. Jeg har en sånn grå en også. Kanskje jeg skal komme til å ta den. Der snakker oss. Også enten noe hela eller boots. En søt væske til. Så har du antrekket. Et hela er fin, sånn ordentlig fin væske. Så har du et julebordantrekk også. Nei, denne ser jeg på meg kjent til å få masse bruk for. Og igjen, Laksa 20, 20% rabatt. Løp og kjøp. Nå trodde jeg skulle hente han i Martin på Hurtigbåtkaja, men han går ikke og venter på meg, så han bare går. Og da er neste på agendaen. Antrekksbilder blir med meg og Martin kjører. Altså, mest av alt har jeg bare lyst til å legge mine søve. Kanskje jeg rekker en napp. Faen.
Det er der jeg må snu innstillingen min, skjønner du. Tid til overs ikke, betyr ikke napp. Det betyr tid til å gjøre alt det andre jeg skal gjøre. Ja, men det er noen nappene er veldig fristende, altså. Jeg lar ikke meg sånn kjemperimelig tid i natt. Men det blir jo ikke noe bedre om jeg søver nå, og så får jeg ikke søve igjen i kveld, og... Nei, for da blir jo det aldri bedre. Nei, nå skal jeg få tatt disse antrekkbilder. Faen, altså. Nå vlogger jeg til og med. Det er en grunn til å være produktiv. Men hva sammen et litt antrekk? Jeg vet ikke om det kanskje blir litt kjedelig da, men... Her er forresten den buksa i blått som jeg snakket om. Som er i hvit nå. I like it. Får det vel til å se kult ut. Med mine magiske skills. Ja, da skal jeg ta første antrekksbildet på hvor lenge. Så kan jeg faktisk... Forrige gang var vel inn i da parkeringshuset der slet så jævlig, vet du. Husker du det? Den faste plassen hver gang. Ok, la oss bli ferdig. Da har jeg dillet som faen. Gjort meg klar til korøving. Jeg har på meg en genser som også er fra Chiquelle. Den er gammel, men den er elsket. Det er litt dressbukser, også Converse og en vest bare. Det er fortsatt en liten stund til jeg skal gå da, så jeg vet ikke hvorfor jeg står med sko på og sånt. Men... Yeah. Søvner jeg sånn 20 minutter, men nå må jeg gå på kor. Jeg kan ikke ta dere med der, hvorfor jeg har vært. Men nå snakker jeg snart på. Trøtt. Hei, Megan. Jeg begynte jo å pirke så jævlig bak hvis jeg hadde her. Da ble jeg jo veldig bakka. Så jeg kjente at jeg fikk masse blod på hendene. Bare blodig. Før vi på butikken. Altså, se dette. Skapet er jo flott. Dette er mitt og Martins skap, men det skal ærlig innrømme alt er mitt. Utenom den pærebrusa og melka. Og den, hva er det for noe da? Men ja, kjøpte inn to jeg mente til i kveld. Den jeg mente til morgen tidlig. Merker jeg blir veldig sånn avhengig av Red Bull når jeg driver og står opp tidlig og sånn. Skal på skole, det er ikke bra. Tennene mine. Likevel er etsa vekk. Men nå må jeg nesten bare få levere inn sånn planleggingsskjema. Vi får inn og lærer praksis nå og et termin. Det er sånn planleggingsskjema, så læreren skal liksom godkjenne og sånn da. Og det er basically det det høres som. Du planlegger timen. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre. Og nå er det såpass sent at det planleggingsskjemaet burde være innlevert for noen timer siden. Jeg skal i hvert fall ha om... Hva jeg skal ha om? Celledeling. Og fortsette på sånn arv og kjønnselledeling. Kjempespennende, ikke sant? Jeg synes jo det faktisk er dritspennende, men... Det er jo sånn jeg må lære meg selv, friske opp minnen og sånn, før jeg skal undervise. Det som alltid er litt nice, det er hvis man finner noen gode videoer. Dette her er totalt uinteressant. Beklager. Ja, det gikk forresten bra på kor. Jeg har fått en solo. Synger himmelen i min fan, og jeg sliter sykt med å synge svensk. Jeg har sunget svensk før. Jeg synger, hva heter det? Gabriellas song, for eksempel. Men den har jeg hørt på selv, så den vet jeg på en måte hvordan de synger på svensk. Den jeg synger nå, jeg har ikke hørt noen sønger den på svensk, så jeg blir sånn... Og så er det to svenske i koret da. Ja, det er jo ikke bra. Så den må jeg få øvd på til neste gang, kjenner jeg. Jeg gleder meg til julekonsert, det er alltid gøy. Jeg ser et organisme skal kunne eksistere, vokse og utvikle seg, og den stadig danner nye celler til erstatning. Nei gud, nå glemte jeg å logge den. Men jeg har funnet opp et opplegg, hva som skjer nå. Svært lite svart. Ja, jeg skal først gå gjennom litt sånn stoff og sånn. Og så skal vi ha en liten sånn der memory, eller hva jeg skal si. Nei, memory, det er ikke det. Jeg skal i hvert fall sette sammen begrep med bilder og forklaringer på slutten. Altså, dette er ikke mye til å ta en evighet. 5 av 30 klipper ut. Og jeg brukte den 20 minutter. Se på den her så var det... Ta meg selv bare ved drit uinteressant. Sorry. Nå er liksom livet mitt praksis da. Disse ukene, så... Når jeg vlogger nå, så blir det på en måte det som blir hovedfokuset. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis dere gjorde det, gir den en tommel opp. Så skal jeg prøve å være litt mer aktiv fremover. Jeg er kjempemotivert både til Insta og YouTube. Og kanskje TikTok. TikTok er tidkrevende da, eller... Hvertfall hvis... Jeg skal drive med sånn dansing og sånn, som jeg
synes det er gøy da. Og tid er ikke sånn jeg har så veldig masse av for tiden. Men i hvert fall, kan nesten love mer aktivitet fremover på mine sosiale medier. Kjempemotivert. Så jeg håper det går det. Igjen, abonner, like videoen. Så snakkes oss i neste. Ha det.